her i Norge i dag. Norge, vi har en flott race foran oss som garantert blir proppfull med action, spenning, gjørmesprut og alt annet man forventer. Så stor spenning bland chaufførene i Dirt Offroad-serien, så vi ser fram til at de snart løser dette ute på banen. Dirt Offroad-serien har sett mange stjerner opp gjennom årene, men ingen like legendarisk som Alex AJ Janicek. AJ kommer fra Polen og satte seg på...
Yeah.